Hjertelig velkommen. Som ni sikkert har fått med dere, så har svenske kungen abdiserad, og Jens Stoltenberg er tiltalt for innsidehandel. Og det svenske atomverket Baisabak har gått i lufta. Så ta imot kveldens hovedgjest, skådespilleren Kajsa Brita Lennartsson. Hei, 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 hei. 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 Ja. Hei, hei. Hei, ja. Hei, ja. Kjekt å ha deg her. Sett deg ned. Ja. Vi kan egentlig begynne med at du kan bytte plass, hvis du kan sitte der. Ja, visst. Ja. For det er... Ja, det er veldig hyggelig å ha deg her. Og det er en ære at få være her. Det er jo første gang, eller gang du er. Mm. Og du er aktuell i det nye teaterstykket som heter Flickan och pojkan. Just det, ett jättemysigt stycke. Men du ska ju sitta här genom hela sändningen. Mm. Men inte si något för helt mot slutet. For vi skal få inn en ny gjest. Kveldens andre gjest, det er den svenske samlivsterapeuten, som er Göran Lyngstad, som er ute med ny bok. Vær så god! Hei, hei! Ja, da, ja, dere kan faktisk bare begynne med å... Hvis dere kan bytte plass. Ja, selvfølgelig. Så, ja, så... fikk du med myggene, eller myggene? Nei, just det, nei. Myggene? Byter vi. For det var... For de myggene er jo dine. Men Göran, du er jo helt ukjent for det norske folket. Mm. Men du har altså utgitt en bok i Sverige om samliv. Ja, det har jeg. Jeg har skrivet en bok som heter Du og jeg, og som handler om samlevnad. Det er jo et veldig spennende tema. Mm. Men takk til deg, Göran. Du kan godt bli sittende litt til. Ja, da kan du, hvis du kan sitte i den stolen. Da skal vi få inn flere gjester her i studio. Du... Ja. Her er Kalle. Hei, hei. Hei, hei. Velkommen. Velkommen. Ja, da... Ja, da, hvis dere to kan bare bytte plass, ja. Sånn etter, ja. Ja. Så er det... men først skal vi tale lite med kveldens norske gjest, og selv om vi alle forstår hverandre, så tykker det ja vi kunne speak English. English. Welcome to the Norwegian programleder Erik Solbakken. Hei, hei. Hei, hei. Hjertelig velkommen. Takk. Så, Erik Solbakken. You have got a new job. Congratulations. Thank you, thank you. You are chosen to be the main program leader in Eurovision Song Contest. Yeah, no. In Azerbaijan. Yes. Yeah. Thank you. How do you look upon the jobs? I look forward to the job, of course. It's the... Yeah, da gjenstår det bare å takke for oss, og vi hørs, we see. Thank you. Hei igjen, og hjertelig velkommen til Mamma-bloggen. Men i kveld skal det som vanlig handle mest om... Voksne mannfolk. Men, vi lærer, som koser, fortell.